Fredag 28. juni. Velkommen til en USA-spesial. Det har vært lenge siden, og på høy tid, fordi nå er krigen har vært i gang lenge, men nå begynner det virkelig å dra seg til. Velkommen til deg, Elisabeth Rooney. Takk skal du ha, Hans. Der er du. Det er hyggelig å være her. Ja. Ja. Fordi i natt var vi mange verden over, og i USA, som opplevde the power of Donald J. Trump. Yes, we did. Og det er noe helt spesielt. Trump er som ingen annen politiker i verden, og han får et utløser et eller annet hos de som ser på ham. Ja, det gjør han. Helt sikkert. Og i går var... Hva skal vi si om debatten hans? Faktisk så var det Trump som oppsummerte debatten i noe han sa. Han sa til Trump på et tidspunkt, jeg vet egentlig ikke hva han sa på slutten av den setningen, og jeg tror ikke han visste det heller. Og det var kanskje et av de beste replikkene fra Trump, for det oppsummerte faktisk Biden. Og altså det er et klovn, det var et klovneshow når det gjelder Biden og demokratene, fra et Amerika som har blitt en bananrepublikk. Og det jeg tenker er at velgerne, de som har stemt på Trump og de som har, eller på Biden, altså de har jo blitt lurt. Vi så Biden, det vi så var jo en avkledd Biden uten hjelpemidler, men det er jo en Biden som vi har kjent til før valget, og det er et stort svik. Velgerne burde være veldig forbanna. Ja, ja, fordi han gjemte seg i kjelleren i Delaware i hele valgkampen i 2020, og han kunne gjøre det under påskudd at det var covid, at det var på grunn av pandemien. Men det var jo ikke det. Det var fordi han var bortreist også den gangen, men ikke så ille som nå. Nei. Men at han er... De snakker jo om at han er blitt en gretten gammel mann. Han er jo gammel, men egentlig så har han jo alltid vært gretten. Og det kom over en video før valget i 2020. Han var i, det var vel i Iowa. Og han gjorde jo det på mange av disse valgmøter, men han snakket med en velger som tok opp Hunter og Ukraina og Burisma, og han var så ufin. Han var akkurat som han var i går, bare at han så ikke så ille ut, men han var veldig ufin mot denne velgeren. Han kalte han for fat og a damn liar. Jeg vet ikke om dere husker den videoen. Ja. Men det var jo før valget. Hans og Biden har jo egentlig vært sånn hele sitt politiske liv. En middelmålig politiker og en sint politiker som ikke tåler kritikk i det hele tatt. Så det var den Biden vi så i går, har vi kjent til lenge, bare at han var helt avkledd. Ja, men han har, du så at han har vennet seg til, og at hans virkelighet er polstret med så mange lag som beskytter han. Sånn at han har kunnet leve i denne bobla si, og når han blir konfrontert av en politiker som Trump, som skjærer rett gjennom, så har han egentlig ingen svar. Han har ikke noe stille opp med annet enn å si at du er en sutrepave av løgner. Ja, og det gjorde han jo ved flere anledninger. Han har jo ikke noe backup det han har gjort i de tre årene heller som president, så... Og så har han jo hatt det nettverket bak seg, både medier, både her i Norge. Han har hatt Big Tech, han har hatt demokratene venstresiden. Altså han har jo hatt et sånt støtteapparat som ingen andre har hatt før. Og nå har den virkelig Biden kommet frem. Og som du sa, nå driver jo media med damage control, men det skal bli vanskelig for dem.
Vi har jo sett, jeg så litt av medier i Norge da, og du skrev jo om det i dag. Ja. Jeg tenker så... det skal bli nok for deg å ta av i dagene som kommer, Elisabeth. Fordi dette var jo bare oppvarming, det vi så nå. Ikke sant? Mm-hmm. Ja, den eneste jeg så som hadde av disse etablerte var jo Sean Hannity, og, men bare vent til, til Tucker og Laura og Jesse Waters får gått gjennom. Da får vi se alle disse øyeblikkene. Og det var jo uforglemmelig at han kom subbende inn. Og første replikk. Altså, det tok 2 minutter, så falt han rett ned. Da var på en måte hele debatten over. Ja, det var faktisk nesten vondt å se på. Jeg hadde, vi satt og tenkte, kommer han? Det så nesten ut som han kom til å gå til angrep på Trump ved flere anledninger. Og vi satt også og håpet at jeg håper Trump ikke... sier noe om hans, altså måten han er på, og, eller noen kommentarer om alderen og sånn, og det skal Trump ha skryt for at han ikke gjorde, og Trump var virkelig, som de kaller presidential i går, og det var jo noen spørsmål han ikke svarte på, men han kom ut av det veldig bra. Jeg har sett kommentarer i avisen her, demokrater som hadde sagt at hvis de ikke visste noe om Trump, så hadde de stemt på han etter å ha sett debatten i går, så det er jo veldig positivt. Du vet, dette tomme blikket han hadde, ja, som han ikke var til stede, og den der åpne munnen, dette er jo sånn når du kommer inn på eldrehjemmet, vet du, så er noen av foreldrene dine der, eller besteforeldrene, og de er jo ikke til stede lenger, og du får ikke helt kontakt, kanskje glimtvis. Og sånn er USAs president, og hele Amerika, hele verden så det. Ja, og enda så går Jill Biden, hun leder, kommer opp på scenen og sier til han, snakker som et barn, ikke sant? Og du var så flink, du svarte på alle spørsmålene. Ja. Men ja, de er jo også medskyldige i at de har ikke sagt ifra, de skulle jo sagt ifra før valget i 2020 at han egner seg ikke som president, men det har de ikke gjort, og de kommer heller ikke til å gjøre det. Og nå så jeg at Trump, at Biden er klar til neste debatt, stod det nettopp i avisene her. Men det er 2 konklusjoner å dra av dette vi så, og det er at det er ikke Biden som styrer USA. Nei. Og hvem er det? Hvem er det som styrer USA? Ja, hvem det er. Det er i hvert fall noen på ytre venstre. Hvem det er. De snakker jo om Obama og ja, også The Squad, at de har så mye å si om. Men det er jo rart at det ikke kommer ut noe. Hvem er det som trekker i trådene? Hvem... altså, de har jo åpen... Biden har jo vært demokrat, ikke sant? Men har jo aldri vært så radikal. Nå har de åpne grenser, og ja, nei, du kan lure på hvem det er som styrer det, men vi kommer til å se nå, det er jo mange demokrater som vil at han skal trekke seg, men han har jo ikke noen planer om det, ettersom vi ser i nyheten, og de kan ikke ta han bort fra president, eller fra å bli president, hvis han ikke selv sier at han skal trekke seg, så det kommer til å bli veldig turbulent tid fremover. Men unnskyld meg, Elisabeth, fordi du husker tilbake til Trumps tid, da Jeff Sessions recused himself, altså han sa jeg kan ikke ha noe med Bob Mueller og etterforskningen å gjøre, det overlot han til nr. 2 i Justisdepartementet, Rod Rosenstein. Og det viste seg at han
vi foreslo at han skulle gå med lydbåndopptak inn i Det hvite hus for å demonstrere hvor bortreist og inkapabel Trump var. For det de foreslo på ramme alvor var å bruke det 25. grunnlovstillegget som sier at en president som er utilregnelig kan avsettes. Denne mannen vi så i går, han er utilregnelig. Hvorfor blir ikke dette tillegget tatt opp nå? Ja, nei, det kan du lure på. Ifølge reglene til demokratene når det gjelder, de har jo valgmøte i august, men det er nesten umulig å, jeg har jo lest litt om det i dag, det er nesten umulig å fjerne Biden hvis han ikke da, de har i reglene at en, hvis en, han kan bli fjernet hvis, ja, hvis personen er død og utilregnelig, men det er jo ingen som snakker om at han er det. Så, og hvis, hvis da Biden velger selv å gå nå, så da blir jo Kamala Harris blir jo president. Ja. Men hun blir nødvendigvis ikke en kandidat. Det er ikke sånn reglene er, så det blir veldig spennende fremover. Ja, på engelsk så kaller man det jo gaga. På dansk så sier man gakk, gakk. Altså, Biden er jo gakk, gakk. Hæ? Det er jo ikke noe vanskelig å se det. Altså, han, det bildet som blir stående på Biden er jo G7-møtet i Italia, hvor han snur seg bort, og så går igjen helt ut av bildet, og står og ser på en fallskjermjeger. Det blir det symbolske bildet på Biden. For sånn var han også i går. Altså, de to bildene overlapper perfekt. Og så kom Det hvite hus og hun Karine Jean-Pierre med det der sjokoladehåret sitt og sier at ja, du får lyst på å ta på. Hun er sånn du får lyst på å ta på, for hun ser ut som hun er som en sjokolade. Hun sier at dette var sheep fakes. Ikke deepfakes, men sheep fakes. Jeg fikk aldri helt tak i hva det betød. Men altså, det skulle være en eller annen manipulasjon, da. Ja, det er jo det de har gjort med Trump hele tiden, da. Sheep fakes, som jeg forstår, de tar ut bare, eller de tar det ut av kontekst, er det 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 heter? Og det har de gjort med Trump. Ja. Det ble jo snakk om, de snakket jo om å faktasjekke Trump i går, men og de fant jo bare én feil, så det ut som, ifølge Biden, men han sa jo mange løgner i går, og så begynte han også med det om fine people, eller flotte folk på begge sider, og det har jo nettopp blitt faktasjekket av Snopes, og enda så tok han det opp, men det er jo det de gjorde, sånn cheat fakes med Trump hele tiden. De tok det han sa ut av kontekst, så. Men du så jo det på G7, da var det jo verdensledere som proppet han opp og hjalp han, og medier prøvde å si at han ikke var det. Det var ikke det han gjorde, men det fikk vi jo se i går, da han hadde ikke noe hjelp der. Ikke sant? Så det, ja. Men Elisabeth, det som er det spesielle med Trump og hans forhold til amerikanere, det er jo det jeg lærte da jeg så på westernfilmer i barndommen og tegneserier. Det var helten som ble tråkket på, men aldri ga seg. Og det de vil ha Trump til å gjøre, det er det man kaller på dansk å bøye nakken. De vil at han skal falle på kne og be om nåde, og så skal de la han gå hvis han forsvinner og aldri viser seg mer. Men altså, det er det Trump har nektet fra dag én. Og legg merke til at han oppdaterer sin historie og sier at 6. januar, nei, det var Nancy Pelosi som nektet å ta imot Nasjonalgarden. Og da blir altså norske medier blir helt apoplektiske, for de følger ikke med. Nei,
Nei, det gjør jo ikke det, og de faktasjekket jo det at han sa at det var bare en små del av de som var på 6. januar, og det stemmer jo faktisk. Ja. Hvis du tar 75 millioner eller 80 millioner velgere, og så 1500 da, som ble arrestert, mange av dem, så blir jo det 0,0. Men jeg synes Trump gjorde det bra når det spørsmålet kom opp. Og han fikk jo også sagt det angående BLM og Antifa og alle de opptøyene som skapte så mye elendighet og død. Ja, du vet, hadde det vært andre moderatorer, så kunne de kjørt Biden fullstendig i senk. Hvis de hadde sagt for eksempel om denne uttalelsen om losers and suckers denne gravlunden i Frankrike, de kunne kjørt ham helt til veggs og tvunget ham til å innrømme at han kommer bare med grove løgner og bakvaskelser mot sin hovedutfordrer. De kunne utfordret han også på alle rettssakene, fordi vi vet at de er koordinert og styrt av Det hvite hus. Ja, og de kunne utfordre han på alle på pro-palestinske demonstrasjonene i USA, som har forårsaket så mye ødeleggelse og antisemittismen som har økt. Ja. Og vi så jo det at når Biden begynte å bable som vers, og da kutta de han av og gikk til Trump. Ja. Det var jo et par ganger de gjorde det, og de bare, for det hang jo ikke på greip det han sa, så de kutta han av, så de... Ja. Ja. Er det den neste debatten, det er i september med, er det NBC? Jeg husker ikke, jeg bare så overskriften like før vi kom på nå, okay. At han er klar til neste, jeg tror det var i september, om det er NBC. Ja. Men de har jo mer erfaring, disse to her hadde faktisk ikke, de har vært på sånne debatter, men ikke presidentdebatter. Nei, men du vet, norske medier er notorisk upålitelige når det gjelder alt som har med Trump og disse debattene å gjøre. Fordi da Mitt Romney møtte Obama, så var det også CNN som modererte. Og der går hun Crawley inn og korrigerer Romney, og så viser det seg at hun kom med en løgn. Det var falsk det hun sa, og det er typisk for CNNs moderatorer. Og så var det han forferdelige Chris Wallace fra Fox News for to ganger. Nå så jeg at CNN skal jo avsette, jeg mener de sa tusenvis, men jeg vet ikke om det stemmer. Men du hadde jo skrevet om det at de har en sånn primetime seertall på en halv million. Ja. Og det, tenk på det, det er i et land med 330 millioner mennesker, og mer da nå når... Ja. Ja. Så, nei, CNN, jeg tror ikke CNN kommer til å komme seg opp igjen. CNN var jo the go-to i 40 år, ikke sant? Men de har gjort så mye skade, og det har medier gjort. De har opphøyd Biden til en fantastisk president, og nå brenner jo verden, og Amerika, han kjører Amerika i grøfta, og det har de indirekte skyldig. Ja. Og de kommer til å få måtte svare for seg når det kommer til å bli, jeg tror det kommer til å bli veldig mye bråk innen det demokratiske partiet nå før landsmøtet. Mm. Ja, men du som er opptatt av medier, og også norske medier, Elisabeth, fordi en grunn til at de er så redd Trump, er jo at han tar jo rotta på mediene. Altså, de levde høyt på Russiagate i to år, helt til konklusjonen kom, det var ingenting. Washington Post har mistet halvparten av sine lesere. Og CNN, som du sier, er blitt så små. Og jeg tror
at når Skipsted og altså VG, Aftenposten og ikke minst NRK er så redd Trump, er det fordi de forstår at da er det slutt på at de monopoliserer sannheten? Ja, jeg tror du har rett, ja. Hans, for du snakker om Russia Gate. Jeg sjekket det på NRK, har jo en sånn tidslinje om Russia Gate. Og de har enda ikke, de skriver ikke at det ble funnet at rapporten avskrev Trump, at han hadde noe feil i det hele tatt. Det har ikke NRK skrevet engang. Og jeg så også den saken om de guttene som angivelig angrep verbalt han i Washington DC, Nick Sandman, og det er heller ikke Trump. Ja. Og jeg sjekket det, for det var en liste av alle usannheter som CNN har kommet med oppover årene, så sjekket jeg, og da har jo heller ikke NRK skrevet en sak om det. De bare skrev en liten notat inne i overskriften om at disse guttene hadde harselert med han mannen, og det. Men jeg tror du har rett, Hans. Jeg tror nok mediene, og jeg føler at nordmenn blir mer og mer våkne. Jeg har en søster som hun forteller meg mye. Hun jobber i Oslo et sted, og hun er jo nå Trump-supporter. Hun har lært mye av meg, sier hun. Okay. Men hun snakker om de på jobben hennes, da, og altså, hvis hun nevner noe positivt om Trump, så blir han jo, det blir jo helt fra seg, men nå, det har liksom snudd seg litt. Oi, ja. I hvert fall der hun jobber, så jeg tror kanskje nordmenn begynner å våkne. Jeg håper det. I hvert fall alle Norge. la oss håpe det, fordi, og jeg mener å ha lest nå at i gamle dager så hadde FRP på programmet at NRK skulle, altså lisensen skulle jo vekk. Ja. Og det var Siv Jensen og Trine Skei Grande som gjeninnførte den. Det synes jeg bør være høyt oppe på FRP's valgprogram, at lisensen skal vekk. Fordi dette er en form for stalinisme av norske velgere, hvor vi ikke får den frie informasjonen som folk ikke bare fortjener, men som er en ufravikelig betingelse for et fungerende demokrati. Ja, og der også presterer jo Norge å alltid komme høyt på listen da, med den frie pressen og akkurat som helsevesen og fengsel og alt. Ja. Men det er jo ikke det, vi vet jo sannheten. Og ja, jeg er helt enig, og jeg har en stor familie, og jeg snakker jo med mamma hver dag, og hun, at nordmenn må betale for den propagandaen, altså det burde FRP ha som hovedsak. Jeg så jo han Øystein Seier hadde skrevet om det i den saken om FRP her om dagen, og andre ting da, men det er et svik. Ja. Det er det. Og parallellene mellom demokraterne i USA og norsk politikk, de er mange. Fordi de tar sikte på å knekke og tvinge innbyggerne til å bli undersåtter. Vi er ikke lenger frie borgere. Norge er USA et nøtteskall, og så nå ser jeg at de norske medier, og her fremmer han Gavin Newsom fra California, som arvtaker til Biden. Altså, han har jo kjørt men han er jo California er liksom mini-Norge når det gjelder politikken, og så de vil jo fremme han hvis det blir han da, hvis det skulle skje noe at Biden trekker seg eller hva som skulle skje, men de kommer til å, det har de jo allerede gjort. Gavin Newsom er jo en han er en sleiping, Hans. I know. Ja, Elisabeth, jeg sier takk til deg, og så
jeg sier det igjen at du må jo komme på noe jevnlig utover for å kommentere valgkampen i USA. Fordi dette er et så høyt oktandrevet drama som foregår der borte. Og vi er Trump MAGA i Norge, fordi vi har de samme verdiene, frie borgere. Folk har rett til å bestemme sine egne interesser, og da må de ha en fri presse. Ja, det må de. Så takk. Stille gjerne opp. Takk, Elisabeth. Og så håper jeg vi får flere gjennomganger av hva norske medier skriver, fordi de kommer jo til å slette dette her. Det er ikke sikkert alt blir liggende i arkivet, vet du, over det de har skrevet om Trump. Nei. Det blir litt av en jobb det å slette alt de har skrevet om Trump. Det er det. Takk skal du ha, Elisabeth. Takk skal du ha, Hans. Hei.